her er da ingrediensene du trenger for å lage en veldig smakfull nålbindingsrett. En nål av tre eller bein. En fordel at den er litt smal, for da blir den litt lettere å jobbe med, eller det blir lettere når du skal starte å nålbinde. Så trenger du tråd. I motsetning til strikking så bruker vi ikke et helt gåneste samtidig. Her har vi tatt av en liten kort stump. Til vanlig så kan det være en fordel å ha 1 til 2 meter, men helt i starten så tar man en kort tråd, for det at ikke skal lære dere oppstarten. Og da må vi regne med at det blir litt svinn. Når vi starter opp, så plager jeg å rulle sammen enden på tråden, sånn at det skal bli litt lettere å trene gjennom her. Sånn, da har du nålet på den ene siden. Og så kommer vi til starten, som jeg synes kanskje er den mest krevende steget. Da tar du og holder tråden, du legger tråden i håndflata di, og holder fast. Tommeltøtten opp, og så surrer du tråden 2 ganger rundt sånn her. Jeg skal gjøre det på nytt. Legge tråden her, inne i flaten, og så skal tråden komme undan fra tommen, og snurres 2 ganger rundt. Sånn. Det er jo best dersom du gjør det litt løst. For det vi skal gjøre nå er å stikke nål i. Da kan du godt holde, nå har jeg en veldig bøgde tommer da, men du jobber oppå tommeltøtten her når du starter. Da tar du nål i under her, under sånn, løsner det litt opp, så snurrer du tilbake og under igjen samme veggen. Og så drar du nål igjennom. Og da kan han må bruke litt makt for å få nål igjennom, dersom nålet er litt tjukk. Denne nålet var kanskje litt grann tjukk, men den funker. Da får du en løkke her, og den løkka skal ivi den løkka du allerede har på tommen din, så strammer du til. Dette er starttråden, den er løs, så den kan vi bare legge under her til siden, sånn. Strammer du, og da kan vi vippe av den øverste tråden, for den er låst fast med den tråden som ligger rundt her. Sånn skal det se ut, og når den ser sånn ut, da er du klart å starte. Når vi da skal starte videre på første runde, for det vi kommer til å gjøre er å nålbinde rundt i ring, nesten litt sånn som en hekling. Så tar du nål i fra tuppen av tommen, og så gjennom der. Sånn. Og så tvinner du rundt, og gjennom der. Og da er det viktig at den tråden her, den skal ligge ivi nål i. Så nå blir det en ny løkke. Da kan du ta av den. Og neste. Nål i fra den siden her. Snurre rundt og ned her. Under tråden. Sånn, da begynner du å få en liten rekke, og den første omgangen blir litt klumpete og fæl.
Så det må du bare regne med. Men det ser du ikke når du starter å nålbinde opp igjennom etterpå. Nå har jeg laget en oppstartsramse. Så når jeg tar og ruller den rundt sånn, så har du første omgang her. Dette er innsida, den grove sida. Og så ruller du den rundt. Passer på at kantene blir rett nå, sånn at du ikke arbeider deg videre og at det blir tvinnet. Og her så ser du det er som noen små fiskebein, eller fletter, borti gjennom. Da skal du ta nålet inn i det første fiskebeinet. Se hvordan blir det. Det blir, ja, for å vise det tydelig da. Vi kan saume starten litt mer senere også, så den er ferdig solid. Stikk du nålet inn første fletta, bare den ene tråden her. Den veggen her. Og så har vi den løkka her, som er tatt av. Stikk du nålet under den. Og under der. Husk hele tiden å ha den tråden i tommen, så at nålet kommer under den. Nå har du da skjøyta endene. Tek med neste flette. Nålet under den. Under lykja. Og under her. Dette heter Oslo Stitch, som er en av de enkleste stinga du kan nålbinde med. Det heter Oslo Stitch fordi jeg fant et gammelt nålbindingsplagg fra middelalderen fra Oslo. Da har det blitt hetende Oslo Stitch. Eller Oslo Sting. Neste. Sånn. Som du ser her, så begynner tråden nå å bli litt kort. Dette blir da siste runden, før vi må skjøyte på ny tråd. Sånn. Da legger jeg det forsiktig ned. Tek en ny tråd på cirka 1 meter cirka. Det blir litt på slump. Men det er greit å ikke ha for lang tråd, for da, særlig i starten, så er det lett at det kruller seg. Da legger vi trær med nål på i den ene siden. Og så har vi. Ja. Og det du gjør da, for å få skjøyte på den her, er at du rett og slett væter den med spytt, stikker den i kjeften. Og grunnen til at du bruker spytt og ikke vatten er fordi at det har, spytt har enzymer i seg som gjør at det gjør det lettere å ta over. Da legger jeg de 2 delene i hendene. Du kan godt ta litt spytt på den delen her. Nå prøver vi uten. Og så ruller vi. Pass på at endene på tråden blir i hvert fall godt tvinnet inn. Så er det en liten trådbit igjen der, som jeg prøver å rulle litt mer der. Sånn. Og det kommer litt an på til til meg egne garnet du bruker er til toving. Til lettere er det å gjøre det her. Så må vi finne tilbake til den posisjonen. Da skal den tråden i tommen her. Her er det 2 løkker. Den underste, det er den som du skal tre i tommen. Du kan godt sikre at den er litt stram. Så her er den løkka her. Når vi skjøyter på ny tråd, så må vi være ganske forsiktige, sånn at vi ikke river opp tråden. Så starter vi igjen. Her,
i denne fletta her. Forsiktig. Og da må vi passe litt på da når vi skal stramme her også. Sånn at vi ikke river. Da kan det være en fordel å være litt ekstra påpasselig og holde den litt ekstra fast med pekefingeren sånn. Nå ligger den fast inntil tommen. Da tar jeg den av igjen. Så fortsetter vi bare. Sånn. Jeg skal bare vise litt mer. Og så skal dere få prøvedikken. Her ser du en liten trådbit, men det går bra. Den kan vi bare stappe inn senere, for den er låst fast nå, så det er ganske så solide saker. Sånn. Sånn blir det sånn ut. Da fortsetter du bare rundt og rundt og rundt, så langt du vil ha.